Ja, en fantastisk dag i Larvik er ferdig. Vi har seilt fra klokka 10, og nå er vi klokken snart 6. Vi har fått 5 fulle flighter i første divisjon, og vi har fått 5 flighter pluss et race i Eliteserien. I Eliteserien så har vi Tønsberg som seiler kjempebra som leder. Vi har BI som kommer nykvalifisert fra Sailing Champions League Qualic. Og et veldig ungt og bra Lillesand som har klatret på resultatlisten over et par år nå. I første divisjon så ser vi at det er en del lag her som kanskje ikke har vært så høyt på listen før. Og det er jo ekstra moro. Jeg tror det er mange som seiler mye hjemme. Og det er utrolig nok så viser det seg at trening fungerer. Vi har seilt helt inne utenfor Kulturhuset her i Larvik. Det har vært veldig skiftende. Vi har hatt rosser, vi har hatt kast opp i 8-9 meter. Det har vært krevende. Det har vært mye sikkert stang inn og sikkert noe stang ut med tanke på vind. Men med såpass mange race er jeg ganske sikker på at alle føler at de har fått sin sjanse. Et fantastisk arrangement. Larvik Seilforening står på. Vi gleder oss bare til i morgen. Da er det litt mindre vind, samme retning. Og kanskje 5-6 nye flighter da, så har vi fått seilt masse. Vi gleder oss til i morgen.